Jeg tror nok det går bare en vei, og det, vi må jo det. Skal vi ha nok mat I verden, så må vi produsere mer. Vi har jo fiskeblod I hjørnet, bruker vi å si. Ja, men for det første så fiskeindustrien viktig for oss som befolkning, fordi at vi har bruk for mer protein, og fisk en fantastisk kilde til det. Det derfor vi har arbeidet på fiskeindustrien, både I Danfoss, men også min familie I så mange år. Skape arbeidsplasser på en liten øy som vi ikke hadde noe holdt på med ut på her hvis ikke hadde vært for oppdrettsnæringen. Du skaper mat, det noe som blir større og større rettighetsspørsel til. Og det å se at det produktet du skaper har det bra, det gir deg noe, det skal leve av, det biologi. Du nødt til å passe på det 24 timer I døgnet, det som om du har småunger hele tiden. Så det gir veldig mye å holde på med det, for det om det tar veldig mye to tida di, men det blir en livsstil. Vi har en unik posisjon som Danfoss at vi har arbeidet med det her siden faktisk begynnelsen av fiskeindustrien startet opp. Har Danfoss vært medleverandør om det I å produsere is til ismaskiner, eller om det har vært I å holde fisken frisk og kjølet ned, og vi leverer så mange forskjellige løsninger, om det til selve oppdrettet, til kjølebilene, til supermarkedet, til hele kjeden, sånn at vi får den friske norske laksen fra sjøen her, til sushien I Japan. Laks jo den arten da, som den mest økonomiske å produsere, for det fôret du pakker inn, det får du faktisk ut I ren mat.